Cafeteria Alludare er en veldig spesiell bar. De lager sitt eget øl basert på et konsept fra Estrella Galicia. Og det smaker helt utrolig godt. De har et stort utvalg i forskjellige middagsretter, både fisk og kjøtt. Felles for alle rettene er at de er så svære at de kan deles på to. Her har du en bacalao dorado som er så svær at du skal være skikkelig hole for å klare å spise den opp. Det er vel den retten jeg først og fremst vil anbefale her på Alludare. Men i tillegg så har de også en kjøttrett som er husets spesialitet. Den er ikke så ulik carne con tomate for de som måtte kjenne den retten, men er her da enda bedre i deres versjon. Den skal vi ha som avslutningsrett, holdt jeg på å si. Det er mye mat. Jeg kan ikke anbefale å bestille hver sin rett. Jeg vil anbefale å dele en hovedrett hver, for det er alt for mye mat. Her er den kjøttretten jeg snakket om, og disse her kjøttklumpene, de er virkelig store. Det ser gjerne her på videoen ut som små kjøttkaker, men det er det alldeles ikke, altså. Det er virkelig mye mat. Alludare anbefales på det aller varmeste.